Takk, president. Det er god vekst i norsk økonomi. Arbeidsledigheten avtar, og landsgjennomsnittet er nå nede i 2,3%. Dette er betydelig lavere enn gjennomsnittet de siste 20 årene. Regjeringens økonomiske politikk har så absolutt bidratt til oppsvinget. Regjeringspartiet har prioritert kommunesektoren, og dette, sammen med høye skatteinntekter og god lokal styring, har bidratt til gode resultater vi ser i kommunesektoren. Skatteanslaget er også oppjustert for inneværende år med 1,5 milliard kroner. Og det er et godt tegn, president. Men det er også urovekkende at kostnadsveksten som samtidig øker med 1 milliard for varer og tjenester. Så det er nok det grå skyet på himmel. Demografiutgiftene vil øke i fremtiden, og andel yrkesaktive per pensjonist eller stønadsmottaker går ned. Så det blir såleis færre som skal bidra til budsjettet, og enda flere som skal leve av budsjettet. Derfor er offentlig tjenestutvikling og omstilling viktig. Kommunereformer må videreføres, og arbeidet med effektivisering på alle nivå må jobbes med. Det gir resultat, gode resultat både på kvalitet og ressursbruk. Så får vi til 0,5% effektivitetsforbedring i 2020, så det vil det tilsvare 1,3 milliarder kroner som vi kan bruke på andre tjenester til innbyggerne våre. Men likevel, president, til tross for mål om effektivisering, så har altså regjeringen Solberg, siden de tiltrådde, øket kommunesektorens frie inntekter med rundt 30 milliarder kroner. Oppdaterte foreløpige tal viser en gjennomsnittlig årlig vekst i kommunesektorens frie innbygger per innbygger på 0,7% i perioden 2013-2018. I 2018 fikk kommunesektoren som helhet et netto driftsresultat på 2,7% av inntektene. Dette er høyere enn TBU sin anbefaling. Og de gode driftsresultatene de siste årene har gjort at tallet på antall ROBEK-kommuner har gått kraftig ned, som flere har nevnt her i dag. Ved inngangen til mai 2019 så var det i alt 16 kommuner registrert på ROBEK-lista, og det er det laveste antallet noen gang. Og regnskapstallet for 2018 tilsier at tallet skal gå ytterligere ned til kanskje rundt 10 kommuner, så snart kommunestyrene har vedtatt årsregnskapet for 2018. Veksten som foreslås i kommuneproposisjonen for 2020 må ses i lys av en forventet lavere vekst i demografi og pensjonskostnader for 2020. President, i Stortinget disse dager så behandler vi også revidert budsjett, og også her ble det satset på kommunale tjenester. Flere heldøgns omsorgsplasser, tilskudd til lokalkjøkken i kommunene, grønn skipsfart som kommer fylkeskommunene til nytte, og ikke minst bostøtte til barnefamiliene som øker slik at flere får. Så det blir også satset 90 millioner kroner på kompensasjon for endringer i AAP-ordninger. Og selv om kommunesektoren generelt har gode resultat og produserer jevnt over gode tjenester, så må vi også ruste oss for fremtiden. Regjeringen har mottatt en rapport fra Telemarkforskning om hvordan små kommuner med under 3000 innbyggere løser sine generalistoppdrag. Rapporten konkluderer med at små kommuner sliter med å skaffe seg kompetanse på flere viktige områder. Og det er ikke bare Telemarkforskning som sier dette, det er kommunene selv som sier det også. Det er mellom 19 og 51% av kommunene som sier de ikke har tilstrekkelig tilgang på kompetanse ut fra behovet, hverken i egen organisasjon, gjennom samarbeid eller gjennom kjøp av tjenester. Og hele 69% av kommunene i undersøkelser mener de ikke har god nok kapasitet til å drive planlegging og utviklingsarbeid. 51% av kommunene under 3000 innbyggere mangler psykolog, 41% mangler jurister, 38% mangler kompetanse innen miljøvern og klima, 32% innen samfunnsutvikling og beredskap, 28% innen samfunnsplanlegging. Slik, president, kan jeg holde fram. Lista er lang over ansvarsområdet kommunene selv mener de ikke mestrer tilfredsstillende. Dette er urovekkende og burde bekymre også opposisjonen her i Stortinget i større grad. Vi har her i denne sal vedtatt kommunesammenslåing, og at dette skal være et godt verktøy i denne saken, og det skal være frivillig. Men jeg tviler på, president, om innbyggerne frivillig har fraskrevet seg retten til de tjenestene de har krav på, som bestemt med lov her i denne sal. Derfor så må det etter Høyre sitt syn arbeides mer med kommunereformer, og det må kreves betydelig innsats fra kommuner, lokalpolitikere og fylkesmenn. Det er altså betryggende å se at i proposisjonen så ble det varslet fortsatt gode økonomiske verkemidler også til neste år for å videreføre kommunereformer, og det støtter Høyre godt opp under. Takk. Det åpnes opp for replikkordskiftet, og første replikant er Stein Erik Lauvås, deretter Vilfred Nordlund.
Lauvås. President, regjeringen har prioritert kommuneøkonomien, sier Trellevik, og skryter veldig av det. Og vi har jo hørt også tidligere at de mener at nå kan man ta bort eiendomsskatt og så videre. Så derfor vil jeg spørre president, representanten Trellevik, litt om eiendomsskatten. Vi ser at det Hvaler med mangeårig FRP og Høyre-styre, de topper nå altså listen på de som tar inn eiendomsskatt. De ligger på topp med over 8000 kroner i eiendomsskatt i snitt per innbygger. Så mener Trellevik da at FRP og Høyre på Hvaler sløser Hvaler med sine rammeoverføringer når de må benytte seg eiendomsskatt? Styres Hvaler ineffektivt av FRP og Høyre? Eller er det slik at FRP og Høyre på Hvaler pålegger innbyggerne sine på Hvaler en eiendomsskatt uten grunn? Trellevik. Takk, president. Og innføre eiendomsskatt er en lokal skatt som man lokalt bestemmer om man ønsker å innføre eller ikke. Så er det slik at ulike kommuner har ulike utfordringer og ulike prioriteringer som de ønsker å realisere. Jeg kjenner ikke årsaker til den kommunen som du nevner, men jeg ser på statistikken fra SSB, og den viser jo at de borgerlige partiene totalt sett har en reduksjon i eiendomsskatten sine i perioden 2015 frem til dags dato. Og jeg ser også at det er en stor øke blant de rødgrønne partiene for å innføre mer eiendomsskatt i Norge. Og det vil du nok kunne lese mer om i Dagbladet i dagene som kommer. Neste replikant er Wilfred Nordlund, deretter Karin Andersen. Nordlund. President, enten man er for eller imot sammenslåinger, så må man jo innse at en administrativ inndeling innen forskjellige samfunnsområder påvirker hvordan Norge ser ut. Alle kommuner, uansett størrelse, har altså minst en skole, minst en barnehage og en eldreomsorg, men det finnes altså mange ekskommuner som er fri fra alle basistjenester. Ja, det finnes jo sågar de som er fri for folk. Riktig nok så har mange distriktskommuner hatt nedgang i folketall, men de som har beholdt sin selvstendighet har på alle vis klart seg uendelig mye bedre enn bygda som mistet den og led en vannskjebne og blitt stemodig behandlet utkantet i storkommuner. Sammenslåing av tettstedene i Norge er altså en studie av effekten av tidligere sammenslåingsrunder. Om Høyres retorikk skulle legges til grunn, så burde Ulsfjord ha profitert på synergieffekten fra byen. Lettere rekruttering, økt verdiskapning. Mens Tromsø nær har tredoblet folketallet sitt siden 1964, har det vært en deling med samme tallet for Sjusnes. President, man kan gjerne påstå at sammenslåing er rett med sin, men nekter altså Høyre for at det også betyr sentralisering og en annerledes Norge. Trellevik. Takk, president. Det spørs hvordan du definerer sentralisering. Det er slik i min region som jeg kommer fra. Der er vi tre kommuner som slår seg sammen til en stor kommune. Og når vi legger ned tre kommunehus og oppretter ett kommunehus, så verter det en form for sentralisering på kommunehuset. Ja, det verter det. Men vi skal fortsatt ha desentraliserte tjenester. Fortsatt skal vi ha skolene ute i bygdene våre. Fortsatt skal vi ha eldresenter i de gamle kommunene. Fortsatt skal vi ha hjemmetjenestene hjemme hos folk der folk bor. Så jeg er ikke med på den prinsippet eller den retorikken om at en kommunesammenslåing skulle medføre en sentralisering av tjenestene. Det har vært en bedre utnyttelse av kompetansen som man har i kommunene. Det blir lettere å skaffe seg kompetanse. Det blir lettere å innfri forventningene som Stortinget har når vi definerer og vedtar lover her i denne sal på hvordan tjenestene skal være i kommunene. Det blir betydelig lettere for kommunene å tilfredsstille Stortinget sine forventninger til tjenesteproduksjon. Replikant er Karin Andersen. Andersen. Ja, først vil jeg gi representanten Trellevik det råd at han sjekker sine egne manuser, for han sier at det er flere som får bostøtte, mens tvert imot viser jo regjeringen i revidert at det er 3100 færre som får bostøtte til neste år. Så det er rett og slett ikke riktig. Men representanten er opptatt av at kommunene sliter med kompetanse, og hvordan skal vi bistå dem med det? Der har SV et forslag som vil gå rett inn i den problemstillingen, nemlig å øke muligheten til desentralisert høyere utdanning over landet. Der vi har gjort det med stort hell.
Jeg har jobbet med dette i over 30 år nå, så dette har jeg god erfaring på. Og de voksne ansatte som da tar slik utdanning, gjør det jo i snitt også veldig bra. Og man skaffer kompetanse både til privat næringsliv og til offentlig sektor. Hvorfor er ikke Høyre enig med SV i at vi må øke innsatsen på desentralisert høyere utdanning, og det kanskje er det viktigste vi kan gjøre nå for å bøte på det som representanten sier han er bekymret over? Trellevik. Takk, president. Først til bostøtte, så er det slik at omfanget ressurser og kroner er økt betydelig, og jeg satser på dette i revidert budsjett. Så er det slik at noen går ut av tjenestene eller får behovet, samtidig som andre i enden får tilgang til det. Så sånn sett så blir det bredden utvidet slik jeg oppfatter det. Det som er aller viktigste her er at de som trenger det aller mest får faktisk muligheten til å ta del i dette på en bedre og bredere måte. Så er det slik at utdanning er særdeles viktig, og kanskje den viktigste distriktspolitikken som er. Når unge reiser på skole, så blir man ofte værende der som utdanningsmulighetene er. Så det er en svært viktig del av distriktspolitikken å ha en desentralisert utdanning i Norge.